Torshov Bilrekvisita er Norges ledende faghandel innen bilrekvisita med avdelinger over store deler av Østlandet og Trondheim. Hos oss finner du alt som trengs av bildeler, rekvisita, verktøy, bilunderholdning, barnesikring, bilpleie, lakk med mer. Vi fører merkevarer av høy kvalitet til riktig pris. I vår database finnes mer enn 350 000 artikler, og vi kan skaffe det meste til bilen din i løpet av 24 timer. Våre ansatte har god bilteknisk bakgrunn og hjelper deg når du trenger det. Ring oss gjerne på 815 48 707, eller besøk vår nettside torshovbil.no.